I enden av dette gateløpet, så ser dere at det hjørnekarnappet markerer målet. Det står jo som et ansikt og sier, her er jeg. Den står faktisk på en egen søyle, som dere ser, ikke sant? Og oppover mot tårnet. Det danner en avslutning på denne gaten. Men det danner samtidig en avslutning på de to veggene som samles omkring dette tårnet. Og det er jo ikke bare tårnet som markeres og betones. Nei, se på at bygningen har en sokkeletasje, har en markert inngang, for du skal jo inn i denne blokken, og den er bygget slik at det er flere etasjer over som er lagt som et leget hus på midten av det utkragede fløya på den fasaden. Slik at det blir et eget hus som sier, her er jeg, med symmetrisk på hver side. Så er det balkonger på hver side til resten bort til høyre i tegl, og så knytter det seg med balkonger til tårnet vårt. Så det blir et eget hus. Så ser vi til venstre, hvor du har balkongene knyttet sammen av søyler og pilastre som en eget avdeling. Alt står vertikalt, men det morsomste er jo at alle vinduene er stående, og alle vinduene i hver etasje har forskjellig bekroning. Altså, la oss si det sånn, at Hansen bor i første etasje med gavler. Nå kommer den foran da. Mens altså Nilsen bor i tredje etasje og har rette bekroninger, mens altså Fredriksen har en lett bue på toppen. Da kan selv et barn indikere med disse forskjellene. Der bor jeg, der bor jeg ikke, for der bor Fredriksen, der bor Hansen. I stedet for monotonien, hvor alle etasjene er like, så differensieres beboerne. Deres inngang differensieres, og derfor så blir den svære teglblokken oppdelt i et hus, eller i flere hus, nærmest som om variasjonen er grunnprinsippet. Hallo?